Folk som fru Raja tvangsflyttes fra hjemmene sine til fordel for eksklusive boligblokker, kjøpesentre, kasinoer og hoteller. Norsk Folkehjelp støtter organisering av folk som kjemper mot urett. Slik styrker vi deres evne til å kjempe for en mer rettferdig fordeling av makt og ressurser i sine samfunn. Folk forandrer verden. Folkehjelp.no